Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Ich habe nicht darum gebeten, in dieses arschkalte Land zu kommen. Da drüben war irgendwas. Ein Geräusch, oder? Finde heraus, was es war. Vielleicht habe ich geträumt. Da. Ich habe mich wohl geirrt. Komm mit. Ich bin nervös. Sieh nach, was da los ist. Na, geh mal nachsehen. Vielleicht sollte ich es lieber lassen. Gret.
Dette ser ikke bra ut. Spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Warum passiert das immer wieder? Siehst du was mit dem Scheinwerfer? Nein, nur zwei Idioten, die ein Auto reparieren. Bra. Schönen langen Spaziergang? Der Mann antwortet, natürlich, sehr gerne. Darauf sie, dann lass dich nicht aufhalten. Herr Leutnant, wissen Sie eigentlich... Was zum... Da drüben war ein Geräusch, oder? Dann geh mal nach. Wenn ich rauche? Sie antwortet, von mir aus kannst du auch verbrennen. Das. Sieh dir das mal an! Na, was ist da los? Ja, was da ist? Zeit, um das Geld auszurücken. Das ist mal schlecht. Nydelig.
Keine
Rest habe ich gemacht. Überanlagen, tote Schafe, zerstörte Panzer, ausgebrannte Lastwagen, verkohlte und umgerissene Bäume mit Löchern von Kugeln und Granaten. Ich hab gehört, dass es an. Må være her I nærheten. Solveig. Mamma. Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du, vi nødt å stoppe det. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Hei, hei.
Skynd deg! De er her! Skynd deg! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Følg mamma nå! Hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe deg fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. For ammunisjon.
Det var sånn. Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg fra bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Og kommandoen! Solveig! Det er kommando. Det er dotter mi. Men jeg tar det!
lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Ah!
Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Følg stemmen. Du må øve deg. Ringer deg, mamma. La meg bli med. Vi har fått etter fremme, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Det her de distribuerer tungtvannet.
Überraschung, dass deine Alte einen neuen gefunden hat. Mit gebrochenem Herzen kann man nicht kämpfen. Vergiss, dass wir alle im selben Boot sind. Mir würde es auch schlecht gehen, wenn mein Mädchen mich verlassen würde. Ich habe ihm gesagt, er findet sich ein Neues. Denne kommer jeg til å trenge. Bare to steder igjen nå. Oh!
Feuer! Eiswand! Den metalldøren. Jeg må ødelegge alt. Der kajen. Tyskerne oppover tungtvannet der. Eine Granate!
OK, det var alle. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das Spiel noch Du må fylles ned, sånn som er på vei til bunkersen. Alarm! Alle patruljer müssen på fylles ned. Vannet skal til Tyskland. Vet du hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Lastbilene.
Det er helt tomt. Halt! Kein Schritt weiter!